Programmet presenteres av Bunker Oil. Programmet presenteres av Caro. Programmet presenteres av Åse Landbruk. Programmet presenteres av Maskinservice Sykkylven. Selv for en mosong og en kviting å komme ned hit og prøve å påvirke kulturen, for de spiste jo disse apene, det var jo det som var tragedien. Eneste plassen disse apene finnes i verden. Og så da kom det en stemme, det er han, Jon Jon. Ja, dette er Afrika som så du har sett det på TV-en. So very nice. Very nice. That was very good. And that's how the whole thing started. Takknemlighet og samhørighet med et folk som er så lite. Herlig å bidra til å se folk som får det lettere. Planleggingen av prosjektet og prosjektet, som etter hvert er blitt her nede, det startet jo med at oss reiste ned, og jeg hadde aldri vært her før, det var i 2016, ikke sant? Og da var det bare å syge inn og se og lære, og ikke minst så jeg at egget stod fremme i varmen, og jeg tenkte, ja, mattrygghet, matsikkerhet, og så videre, og så videre. Eggspesialisten på Sunnmøre, han ble med ned og forskjønte hvordan vi måtte gjøre det for å få til fôret, for det gikk jo på fôret dette her, ikke sant? Så det er forskjellige metoder du gjør for å få eggplommene gule, det kan jo han snakke om selv. Du kan si det sånn, det som var hele tiden, i løpet av de to årene vi brukte på en måte å bygge ting opp på, da, så var jo det som var viktig, var jo at vi skulle bidra til at damene fikk bedre. De fikk bærekraftige businesser. Nå sitter de på gulvet. Det er sentifisen på din rinne. Sånn er det. Hjemme hos. It's not easy to live here. I wanted to have something for myself because I've been working hard for other people. Now I want something for myself and for my children. And maybe it will help other women around to have some job. Takk for det. Det er litt med livet som helse og til vi lager film med Sunnmøre Live. My name is Lillian Bernard. I've been living in Zanzibar for 22 years now. Yeah, I came to Zanzibar because of to work here. I got a place, a small hotel I was managing. And there is where I met Zlatko. And because I had this farm, which was very far away from the civilization, I couldn't do anything with it, but I was thinking to do something. So we were talking with Zlatko, and he told me that there's a man who is called John John. They're trying to help women to invest in farming. So you can work with him if you just try to send him email and see if they can choose you out of the women they are trying to help. So I sent John John an email, and John John accepted to work with me. But you know all these things. Yeah. And you know, so just nå vi her på tomta til Lillian, og nå brønn bygd over der, og gulvet klart for huset her. Her folk som har vært med på å sette det opp, og noe som skjer neste nå at det kommer veggene opp, og så kommer taket på, og så kommer kyllingene inn. Første gang jeg kom her, så var det bare busj. Dette her er langt inn i busjen. Kilometer ut til veien herfra. Det var bare svært busjområde. Her var ingenting. Så Lillian hadde kjøpt et tomt her ute for mange år siden og hadde en drøm om å starte en hønsegård. For hun hadde vokst opp med høne i en landsby oppe i Arusha inne på fastlandet. Så
Hun hørte av noen på et hotell oppe i nord at jeg skulle starte med egg. Så hun skrev en mail til meg og spurte om at jeg kunne treffes, for hun hadde et stykke land og hadde en drøm i livet, det var å få en hønsegård. Og det var et charmerende brev. Det er mye folk som tigger om alle mulige andre ting der nede, men det var nok spesielt med Lilian sin mail som gjorde at jeg tenkte, faen, jeg må treffe henne. Så da fikk jeg beskjed om hvor det var henne. Ale Blabla tok meg inn her, og vi kjørte gjennom bussområdet, sånn som vi har gjort for å komme inn hit nå. Det er humpete vei, og kryss og tvers, og umulig å finne frem hvis du først roter det vekk. Da. Og kom inn her nå, og der var Lilian, verdens mest herlige dame. So when we met the first time in the farm, where there was nothing, it was just an empty place. So we talked about this, and John told me, I'm going back to Norway, and I'll get back to you after some time. Then when he went to Norway, he called me back and told me, Lily, we are approved to start the farm. So. Og så satte vi i gang en prosess da, for å få det til, for å få bygd opp det huset. Og da kom altså Mr. Tord Ripe inn i bildet, som da drev et selskap i Oslo som heter Symfoni, og han er jo OFK-mann. Vi er jo gamle venner også gjennom OFK-stormen Oslo. Så jeg snakket med han, og han hev seg inn i det og ønsket å bidra. Så da bestemte vi at vi skulle lage Symfoni-farmen, og det var det det het i det selskapet han hadde da. Symfoni-farmen. Nå heter forresten Cloud People. Men det er en annen sak da. Så da begynte vi å samle inn penger, vi laget en nettside, fikk laget til et opplegg. Og så reiste vi ned og så bygde vi det huset her. Dette huset her var det første. Så inni her nå var det da lagt opp at dette her skulle være plass til da, mellom 500 og 700 høner. Så vi gikk der. Han kom med Rune. Det er en guy called Rune. And there's another guy from the mainland called Innocent. They came together to the farm and we talked about it, and then they agreed to start a structure in the farm. They built a 6 meter by 12 meters house, which we started as a chicken coop, and they also provided with some chicken and chicken food for the beginning, in the beginning. Og her er jo en liten gærning. Han hokker ikke mye på nesen, nei. Han har lurt hva det var vi snakket om siden vi snakket norsk. Fra 2016 til 2018 vi begynte å legge planer, og planene var jo at vi skulle få bygge småskala farmer til lokale kvinner og ungdommer. Men samtidig, så allerede i 2016 når vi var her, så var det klart for meg at skulle vi få til noe, så måtte det være turistnæringer, hoteller som var markedet, fordi at vi hadde denne gule plommen. Her nede er lokalt produsert egg, det vil si det er egg fra Tanzania, fastland og andre afrikanske land, de er importert i all hovedsak. Så det er hvit eggplomme, og turisterne, spesielt fra Europa og for så vidt USA og sånn, de ønsker gul eggplomme. Og da er det der vi kan finne et marked som kan betale en høyere pris, en mer, for å få ut mer verdi ut av det. Men for meg så ble det nok så fort klart at skal du begynne å levere til et hotell, så må du ha litt. Og derfor så ble det veldig fort planlagt med at vi måtte ha en sentralfarm og bygge opp salg og markedsføring og distribusjon og alt det. Og så skulle vi da bygge opp parallelt inntil 100 små farmer for lokale kvinner og ungdommer da. In Zanzibar, it's difficult here for women to get up because of the environment and the people. Most of the people here are Muslims. So in Muslim denomination, they don't expect women to go out there to start doing things.
if a woman do something, like most of the time when I was working, I do salon work. They called it prostitution. So I had very hard time to work and to train people. But the more I was doing it, people were talking so much, people were talking bad, bad, bad. Then later, when they see every time when the time goes, I expand. I even bought a car from that job I had. And the farm I bought, the farm that I have, I bought it from the money I got from the spa. So later, they started realizing that, oh, this job is very good. So they were calling me behind the doors, telling me, Lily, I want you to train my daughter. But before, they say it's prostitution. So it's difficult for a Muslim girl to come out to start working because the family don't want. Most of them, they want their girls to stay in the house and get married. That is the only thing they know. Where are you going now? No, we're just going to walk through and then maybe we go through. Are you going to the local music over there, to the local bar? We're just going to walk through, maybe local bar. Her har du sjekk med lokale, dette her er lokale gutter, ikke sant? Dette når vi kom tilbake til Norge igjen, da, så begynte vi å jobbe for å finne samarbeidspartnere. Og da, etter litt att og fram og sånn, og litt søken, så enda oss opp med å ta kontakt med Norges Vel, eller det kongelige selskapet for Norges Vel, da, som viste seg å ha et kontor i Dar es Salaam, rett inn på fastlandet for Zanzibar, og som hadde drevet ca. 40 år med hjelp og bistandsarbeid i Afrika, og i den regionen av Afrika. Og jeg kjente jo litt grann til Norges Vel, for det er en organisasjon som disse landbrukssamvirkene som jeg har vært engasjert i tidligere, er medlemmer i, og jeg kjente godt han som var ordfører i representantskapet i Norges Vel, så jeg tok kontakt med han og spurte, tror du dette er noe for Norges Vel? Og det mente han, så det enda opp med at vi ble om et møte med administrasjon, og til slutt så ble det gjort en samarbeidsavtale. Norges Vel gjorde en kjempeinnsats, de hjelpte oss å utarbeide en forretningsplan etter de ideene vi hadde lagt. Og det enda opp med en stor workshop på Zanzibar i 2018, som de stod for og arrangerte. Ja, det som imponerte meg mest på den workshopen, det var disse her lokale kvinner. Vi hadde 4 lokale kvinner som var i målgruppa. De kunne kun swahili, ikke engelsk, så vi hadde tolk. Og jeg ble storlig imponert over deg, fordi at vi fortalte jo litt om utfordringene i eggproduksjon generelt, med sykdom, med verdensmarkedet kunne gå ad undas, og alt kunne skje. Og som jeg tenkte den gangen, at hadde dette vært på et rekrutteringsmøte for norske, for å få norske bønder til å starte eggproduksjon, så hadde de gått ut døra og sagt «Nei, her er alt for stor risiko». Men disse damene, de var akkurat like interessert, selv om de fikk alt dette skremselsbildet da, presentert. Og jeg har jo tenkt at det er selvfølgelig fordi at de hadde jo ingenting, de hadde ikke noe alternativ. Dette var en mulighet for dem, og det er en mulighet. Det ville være en mulighet som de ellers ikke hadde noe av i det hele tatt. Så det var imponerende å se den liksom iveren etter å få være med på en mulighet.
altså, stå og koste i sanden, ligge på jordgulv, stå i gryten og holde på kjent, det, det har ikke den bra. The women's, we will visit one of the houses there. She's now not working as before, because before she was farming seaweed. But now she's not going to the sea because she has an issue with, with her legs, so she cannot walk to the sea anymore. The African society, in fact, believes that women are, it's something that depicts wealth. And now you are the head of the family, and now you have status. They wish to live different, so that they can get a job or do things for themselves, and not to live, to stay home as how their parents used to do. Altså, når du får en sånn nedtur at du får avslag på en søknad, så det er da det gjelder å huske at du er sunnmøring, vet du, Frank. Jeg tenkte, skal vi vente nå et år og prøve igjen? Nei, nei, det er ikke sånn sunnmøringen gjør det. Programmet presenteres av Bunker Oil. Programmet presenteres av Karo. Programmet presenteres av Åse Landbruk. Programmet presenteres av Maskinservice Sykkylven.